sammen. Jeg og du og vi to seilt i en tresko ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe der. Heisan. Hoppsan. San. Ja. Da skal vi endelig forlate Civilization Village. Velkommen til Tombi spiller Mjøska da. Ja. Taken for a ride liksom. Ja, det ikke vi som spiller det. You're not here playing me, I'm here playing you. Rorschach the game. Rorschach the game, ja. And after a big challenge, all the gamers, all the little wieners, they're gonna look up and they're gonna say, save the game! And I'm gonna look back down and say, no, there's not enough free space on your memory card. Åh, jeg hatet når det pleide å skje før. Yep. Du må slette ting, ja, men jeg kan jo kanskje prøve å fortsette på det spillet jeg ikke har spilt på 5 år enda. Jeg kan jo ikke slette den saven, liksom. Nei, det er så vanskelig. Du må spille opp en 2-3 timer. Plutselig har du 2 fulle memory kort, fordi det var jo det du kunne ha. Det var jo grusomt, altså. Ja, det var det. Kids these days don't know the struggle. Ikke sant? I can swim. Plaske, plaske, plaske. Nå svømmer vi. Og jeg er veldig nysgjerrig på han mannen i starten, jeg, som var sånn, nå kan du ikke svømme, da må du lære å svømme. Mm. Den bedritende dusten. Den bedritende dusten, ja. Diarréformen, nei, den diarrébefengte menneskeformen, søppelklumpen av en bølle. What do you think you're doing, young man? Why did you bop me? Wait a second, you're not Jafar! Okay, I get it, I ask him. The old tree said she's not angry, just has one small favor to ask. Enda en favor. Ja, da, ja, da. I'm Gilbert Godfrey. As you can see, this old tree is, well, old. He can't suck up enough nutrients from the ground on his own anymore. He's dead soon. He's getting weaker, day by day. But there's one way this old tree can be healthy again. Your blood. Plump rocks lie all across this continent. Like pump rocks. Pump rocks. These rocks actually have water. These pump rocks actually have water with lots of nutrients inside of them. I mean, næring i det da. If you step on all of those rocks and push them into the ground, nutrients. Ok, det er veldig sent nå, så det er jo naboer rundt oss. Det er nutrients will seep in into the soil and the old tree will be better again. Din fuglestemme var så mye bedre enn min. Ja, men takk for det. Vær så god. Den var ekkelt lik, faktisk. Ok, denne her, det er sånn der. Alle disse vi har sett oppover, de skal vi jo pushe ned. Nei, jeg går heldig. Det er det som er det pump rocks. Er det der pump rocks? Ja. Og grunnen til at jeg skulle hit, det er fordi progress. The raft, vet du. Og jeg digger når du gjør sånne ting at noe som du da har sett 1000 ganger gjennom spillet og ikke tenkt en særlig over, egentlig var av betydning. Mm. Men du visste det ikke før senere i spillet. Ja. Det er så kult. Hvor havner vi nå, tror du? Stjerner og planeter og sånn, det er så kult, ass. Men oi, vi har jo vært her før. Men yeah. Det gjør ingenting. If you die, you die. If you die, you die. Og der. Kan du se for deg Rocky 4? Hvis Rocky og Ivan Drago i stedet for å skulle finne den som best av bokse, skulle det debattert filosofi eller noe sånt? Jeg tror da det tok det hadde gått så bra, altså. Meditation, Plato! That everything in the world is a representation of an idea! Men ey, nå er det første gang vi er her etter at de ble transformert tilbake. Ja, stemmer. Se her, ja. De er jo mennesker. Ja, det er ikke bare. Men han er med, selvfølgelig. Hva med han der meksikanske kisen? Hva er han blitt for noe? Vi kan jo ta en kikk, da. Jeg er veldig nysgjerrig. Å, herregud, stemmen min er helt bare Jeg liker at du bare ser på hverandre, eller sånn. What are you looking at me, senor? I wonder what that feels the Mexican wants.
alle ser, det er to meksikanere, så er det skikkelig klein stemning på alle de andre. Ja, men han der jeg skulle ha tak i. Minner om Bernt og Erling med de nesene som henger ned og sånn. Ja faen, det gjør det jo. Hey Toma, long time no see. Har vi snakket før? What up? Need wine? All right, as long as it's not for you. Litt sånn det føles å være i the friend zone, egentlig. Ja. Yeah. But don't drink it, young man. Sånn, jeg fikk vin. Han stoler på meg også, vet du. Det er, hallo, senor. Er det verste. Ja. Adios, senor. Adios, senor Toby. Senor Toby. Gracias. Gracias, you my young man. Una cerveza, por favor. Gracias. Akkurat nå så ble jeg litt støkk. Hva skulle jeg gjøre igjen? Det å dra tilbake til han der mannen som var så sint for at tigeren svømme. Ja. Og så kan vi gjøre... For kanskje det er noen sånne pump rocks bak han? Det er også pump rocks... skal vi se... Faen, du kan hoppe nå i forhold til når du var i starten av spillet. Ja, ja. Vi går her, så slipper vi all den driten. skal vi se... Den er pusha, den er pusha. Å, du ser det på dem, ja. Ja, de er litt mørkere. Ah. Du på om det er helt i starten, hvor det er noen som jeg har glemt. Men du nevnte bananen. Mhm. Her har vi jo ikke gått inn enda. Neimen! Erla, we meet again! Did you want to ride my boat? Okay, but I'm pretty busy, so I can only take you one way. Too bad you can't swim, huh? Hmm. Jeg liker at håret ditt matcher skjorta hans. Det gjør den. Ha. Bye! El bastardo. A familiar looking mansion. Ah, it looks familiar. It looks familiar to you. Up the stairs, up the stairs, up the stairs. And yeah. Bowser? Who else? Dracula. What is a man? Da har vi en kiste per kiste, kan jeg på å si. Per gamling. Ja. Så det er to gamle drinker, men det er ikke så det stopper ikke ved det 10,000 year old man, altså. Nei da, det gjør det ikke. Herregud, det spillet er fantastisk. A family looking mansion. Clear. Jeg visste det var i starten her hvor jeg hadde glemt å pushe ned noen av de. Den er gul, ikke sant? Ja. Men når jeg gjør sånn, så blir den oransje. Ok, ok, jeg ser. Og da har vi, det er jo et sånt tegn på at her, den har du tatt. Heldigvis trenger ikke spillet å få meg til å... Oh my god, det er hele veien tilbake. Lei, finne ut hvilken det er, uten at de gir meg noe som helst hjelp, for det hadde vært jævlig plagsomt. Jeg husker det, det sademen her, dette bare kan hoppe på veggen i bakgrunnen og klake ut på den. Det er pump rocks. Det bare, it blew my mind. Sant? Plutselig er det på baksiden av hjertet, selv om du kan gjøre det samme i Super Castlevania. Så var det et eller annet med bare sånn klask opp på veggen. Han der, han Rocky snakket om en heks i Village of the Old Beginnings. Ja. Yeah. Det er jo her vi er nå. Vi kunne jo ikke gå inn i huset her før. Nå kan vi det. Åh, hva har forandret seg? Vi kunne gå inn i huset. Og der er det jo en, der er det jo en liten heks. Åh, hallo. Det var en veldig stor hatt med en liten heks. Why, hello there, sweetie me. My name is Mizuno. Mizuno the witch. The cute witch. Claire. Det var en veldig stor hatt. So you want to make some candy, hey? Magic candy. I'm so sorry for... pronouncing it wrong. Well, it's not that easy. To make candy, you need a pitting plant flour, some silver powder, definitely some molasses, Coca-Claus, always add flavor, a butamushi torn. And the secret ingredient, needle gator teeth. Needle gator. Okay. Stand over there, in front of the cauldron, and place the items inside. Jeg har alle sammen i magen min, så det går sikkert helt fint. Let's make candy! Jeg tror ikke jeg har alle. Nei, kanskje ikke. Jeg kan komme tilbake senere. Bye!
Oh my god, the girl talked to me. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Men vi skal lage denne godteriet. Do the pig dance, piggy piggy, piggy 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 piggy. Vi skal nok få til det også. Men, everybody do that pig. Jeg vet vi ikke har alt ennå. Du har ikke alt, vet du. Du kan ikke få alt. Du kan ikke få alt. Hvor skulle du oppbevart alt sammen? Ja, ikke sant? Oi, et eple er glemt å ta og greier. Men her inne, ja. Her har vi jo vært sånn for lenge siden. Kan vi jo åpne den mens vi er i gang? Jeez. Plås. Det som jeg er skuffet over er at han står ikke her lenger. Ja, da hadde han vært sikker på, hey, you learn how to swim. Men den døra. I knew you could do it. Her har vi ikke vært før. Nytt sted. Jeg liker nye steder. Nye steder er de beste stedene. Helt til de blir de gamle stedene, så må man finne nye steder. The underwater pig bag. Oh, yeah. Kan du svømme under vann også? Ikke nå. Jeg liker den ikke enda. Ja. Jeg vurderte å bare la oss holde det hemmelig for lunsj, men nei. Og dere der hjemme. For de som ikke har spilt det før. For det er veldig vanskelig å få tak i en original kopi av Tombi, faktisk. Ja, jeg har prøvd. Og en gammel mann. Who do you think you are entering someone's house without permission? And why? Why did the 10,000-year-old man? How dare you address me so casually? That's Mr. 10,000-year-old man to you, young man. Huh? Det er ikke rart du blir gretten når du har levd så lenge. Ja, han ser skikkelig etter. The story of the evil pigs, huh? I see. You must be the 100-year-old man and the 1,000-year-old man we're talking about, huh? Yeah, well, how does this sound? You fuck off! Get the fuck out of my house! Fuck off! The trick village has sunken in the water. There are 10 math beads with numbers on them hidden in the water. If you can find all the beads and bring them back to me, I'll tell you everything you want to know. I just really like math. Har vi fortalt hva vi vil gitt? Nei. I'll tell you everything you want to know. The 10 math beads. Okay. However, you can't collect the beads just by swimming to the water. You have to be able to dive underwater. Hey, don't give me that dirty look, huh? Don't look at me like that, you little shit. I'll give you one hint. Just a while ago, the mermaid came by to see me. She said she found an important item that she had lost in the waterfall. But she can't get it on her own. Get it on her own. The poor child looks so depressed. If you help her by getting the item for her, then just maybe. Maybe she'll teach you how to dive. Yeah. The mermaids were offer. Now get the fuck out of here. Haunted Mansion, tilbake dit. Sånn er det frem og tilbake. Og kose seg, liksom. I love this game. Så, for å få nøkkelen hans, da, så må vi jo gjøre noe for han. Og, ja, det var ikke noe vits å gjemme den diving-greia, fordi... Neimen! The Mermaid's Necklace. Hvorfor klarte han ikke få tak i den på egen hånd, liksom? Nei, det... Fordi hun har ikke nøkkelen din som får opp kister. Hvordan havna det i kista? Så hvis kista er så gammel, så må den ha blitt låst med den nøkkelen, ikke sant? Mm. Hvis den nøkkelen da er fra den personen som har hatt den i 100 eller 1000 år, eller 10.000 år, hvor gammel er da mermaiden som har dingen sin i kista? Siden hun ikke er menneske med hermetegn, så kan hun være... Så kan kanskje levealderen på havfruer være ganske høy, for eksempel. Du tror kanskje hun har sittet og vært lei seg i sånn 10.000 år? Og kanskje ikke disse gamle mennene vi driver og besøker hele tiden har helt vanlige mennesker heller. Nå kom jeg med sånne game theories som sikkert mange satt med for 20 år siden på 90-tallet, men altså, hvis internett var så omfattende som det er nå, så hadde det sikkert vært fullt av sånne teoriforumer om Tobi. Religionslæreren min spurte meg en gang, altså hvis Jesus levde i dag, ville du trodd han som han var noe spesielt? Ja, hvis faen seg, han har vært over 2000 år gammel. Ååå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 
basert på sannhet. Jeg sa faktisk, det skjedde faktisk. Det ikke en vits. Nei, ok. Ja, det det også. Ja, men den fin. Thank you, thank you.
Jeg liker at jeg sier så mye tull at jeg først sier noe som sant, som jeg påpeker at dette var faktisk sant. Du måtte ikke føle siden, ikke sant? Endelig noe som var sant. Hey, that's a good one, på en måte. Ok, nå skal jeg bare ta en sånn runde fra start til oppover til et eller annet punkt, fordi det kan være noen quests som skal gjøres som vi... Åh, puste. Som, ses med ballonger. Ja, ikke sant? Fordi vi har jo funnet mange items som vi fikk quests på tidligere. Vi har ikke gjort noen greier der enda. Nei. Tilbake til... Dwarf Town. Dwarf Village. Oh no, not the dwarves. Fordi denne dyrlegen, hun ville jo at vi skulle hente urter i Phoenix Mountain, og det har vi gjort. Yeah. Skal vi se... Seashells, seashells, bare seashore. Healing herbs, der ja. Sånn. Healing herbs? You went to Phoenix Mountain and found them? It's a miracle you're still alive! Takk for tilliten. Well, at least Baron's wounds should heal now. The bird died days ago, where were you? Det veldig kult i Daggerfall, for det jo et sånt tidsgrense på alle quests. Now all he needs is some good food and rest. Speaking of good food, there's nothing that can beat the taste of the fruit from the tree of knowledge. I wish I could have some of the fruit again. Eva, er det deg? Mm. Ja. Og vi var jo ved det treet i sted. Han som det gamle treet. Vi fant jo knowledge fruit. Så beredt du er. Ja, og hun skal ha den. It's the fruit from the tree, knowledge for me, alright. Så da fikk vi den da, vet du. Og hun snakker om bikkja, at han er det bra. Delicious knowledge. Det jeg tenkte at det var fugger, det. Nei, det er hun har. Ja. Hun har. You went and found this yourself. Det som er litt upraktisk er at jeg kunne gjort det her før jeg tok båten over til den der herregården. Ok. A man's best friend I've got, there, yeah. You know, I've been looking at Baron and thinking he might have some special powers. See, his ears are really big. Maybe he can fly with those. It's just an idea, that's all. Something about him makes me feel like he's special, you know? Oh, I'm funny. He's special. Baron's strength. Oh. Anyway, just wait for him. Stop by again. Have you been able to beach behind the mansion at the Village of All Beginnings? Yeah, this is the time, dear. When seaweed gets washed up at the shore there. You have me a weed. The seaweed is supposed to be really good for you. Yeah. Usually I go every year and blah blah blah, yeah. But I think... Det sånn... Det ikke så mye relevant som hun sier, det bare at jeg skal ha tak i noen greier, og så får... Doesn't Burn seems like he's gotten bigger? I can't tell if he's growing or if it's just my imagination. Stop taking that seaweed! Your dog's growing, man! Whoa. Whoa, man. He's like a giant dog and shit! Og så er det han piraten vi besøkte veldig tidlig i spillet. Ja. Han må vi jo møte igjen. Der, ja. Ah, you scared me! Oh, you're that kid again! Oh, they finally let me out, you know? It's not like I escaped or anything like that. Arr! Well, gotta go! I'm your guy, Brashrepod. I'm your father. Det var så bra i Monkey Island 2. Oh. Det er jo referanse til Star Wars. Uh-huh. Og så er det jo LucasArts som har laget Monkey Island. I'm your father. Guybrush bare, no! It's impossible! Og alt det der da. Ja, så bra. Shiver me timbers! Ja, oh, de gjør det samme i Flash med Mark Hamill sin Trickster og den nye Tricksteren. Ja. Og de Trickster sånn... Mark Hamill... Why did you choose me to be your apprentice? Han bare... I am your father.
Bare, oh my god, de ga han ikke den replikken, liksom. Hey, I've been waiting for you. Do you want to race me? How about it? I hid a treasure at the top of the watchtower, up ahead, Arr. We'll start from the bottom of the watchtower and the... Ja, ok. Vi skal gjøre et res, og den som kommer først vinner. Ja. Ja. Jeg tror de... jeg tror seerne våre såpass med på notene. Ja. They're clever people. Etter mye recording så blir stemmen min litt rar, så jeg skal ikke lese opp alt folk sier. Nei, det snart nok nå. Og telefonen vibrerer forresten. Så dette blir det siste vi gjør i denne episoden. Get set, go! Ok, det veldig lett å ta han da. Og siden jeg så akrobatisk som jeg da så det bare å... God damn! Ja da. Det nesten som å se Spider-Man da. Wow, det var nesten så jeg traff deg. Sånn, sånn, sånn. Holy shit! He can really move. He got Tommy! It. He can really move. Tommy! He's got an attitude! Tommy! He's the fastest thing alive! Fastest thing alive! Wow, you're really fast. Alright, I lost the treasure, it's yours. So, goodbye. Jeg fikk silver power. Oh. Great. Clear. Et hav av ballonger er som var det. Det siste vi da gjør? Da skjønner vi det. Ja, ja, nei, ja, nesten det siste vi gjør, ja. Goodbye, cruel platforming game! Sånn, da kan jeg bare ta det i, og så vi her. Her på et saving point, da. Så kan vi gi oss akkurat her. Jeg kunne ønske det var så kul at vi traff bakken i høy hastighet, så kom det en sånn buff-animasjon. Ja, ja. Det mangles. Det gjør det. Men, takk for at du har fulgt med så langt. Du som har vært med så lenge. Hvis du har sett på fra start til nå. Hvis dette var den første episode, så må du se de andre også. Ja, jeg anbefaler jo det. For dette et veldig morsomt spill. Ja. Og har du en PlayStation 3? Det vel den billigste måten å få tak i det på, da. Det at, takk. Ja. Så kjøp det, hvis du vil ha noen gamle retrospill du vil spille på. Som Vendela så fint sa i de gamle reklamene. Prøv den! Ja, ikke sant? Ha det bra. Ha det godt. Thank you.